klar? Som et egg. Jeg er klar. Hverdagen, Egil. Jeg skal takle hverdagen sammen med Barbara. Nå skal du takle hverdagen sammen med Barbara, og hun skal takle hverdagen sammen med deg. Det blir ikke lett. Jeg skal gjøre hverdagen til et fest. Ja. Se gleden i de små ting. Ja. Hva nå det er. Ja. Ikke tenk at gress er grønnere på den andre siden, Nei. Selv om det blir kjedelig. Ikke la meg irritere over at Barbara irriterer seg. Over nå. Kan jeg komme i gang? Hverdagen, Egil. Ja. Hverdag, hverdag, ja. Er det noe du skal gjennom? Video! Skal vi leie en video? Jeg vet ikke. Nei. Kanskje. Spille kort, yatzy, gubba noa. Bra, Egil. Jeg har lyst til å bare lese. Du vil lese? Ok, men da gjør jeg noe for meg selv. Da er det bare å godta det. Skal jeg bare kjede meg selv, da? Det er en del av hverdagen. Ja. Bare å kjede seg. Det er litt nytt for deg, Egil. Vent, nå kommer det. Hva kommer? Kjedingen. Ja, du sa ikke... Ja, men det er juks, Egil. Egil. Egil! Følg med. Det finnes å drømme seg bort herfra, Egil. Nei. Nei, hverdagen er her og nå, den. Kjeder meg. Kjeder deg. Det er meningen, Egil. Det er meningen. Det der gjør vi på badet, Egil. Æsj. En tannpuss i kveld, tror jeg. Jeg tror det, men... Du kan ikke ta, ta med den der i søpla? Jo, det kan jeg ta når jeg skal ut i søpla, men jeg skal ikke dit nå. Neida. Så bare ta den da. Ja, men det er litt ekkelt når den ligger der med sånn der tannplakk og det som er. Jo, men du bør ikke se på den. Egil, det er ekkelt. Egil, det er ekkelt. Du kikker på den. Ja, men hva var det vi snakket om? Ikke irritere seg over småting. Nei, det gjør jo ikke jeg heller, men hun irriterer seg litt da. Ja, nå skal jeg fortelle deg en ting, Egil. Ja. En gang i måneden. Så har jentene noe som heter mensen. Har du hørt om det? Mensen. Ja. Ikke det. Før det er det noe som heter PMS. Ikke hørt om. Ikke hørt om. Premenstruell betyr det, Egil. Og det betyr at da kan jentene virke litt irritable og sure, men de er det egentlig ikke. Det er bare hormonene som er i ubalanse. Så hun er ikke sur da, ja, og egentlig? Og da er det ikke lov å være sur tilbake igjen. Så det er hverdag da? Det er hverdagen, Egil. Oh. Da skal du være ekstra hyggelig og omtenksom hvis du det er sånn. Du kan alt, du har en løsning på alt. Ja, sett i gang, Egil. Barbe? Hyggelig. Jeg visste ikke at du hadde sånn der AMS og mensen og greier og sånn da, ja. Sur. Ikke hørt om. Nei, det gjør jo ikke jeg heller, men... Neida. Så bare ta den da. Ja, men det er litt ekkelt når den ligger der med sånn der tannplakk og det som er. Jo, men du bør ikke se på den. Egil, det er ekkelt. Egil, det er ekkelt. Du kikker på den. Ja, men hva var det vi snakket om? Ikke irritere seg over småting. Nei, det gjør jo ikke jeg heller, men hun irriterer seg litt da. Ja, nå skal jeg fortelle deg en ting, Egil. Ja. En gang i måneden, så har jentene noe som heter mensen. Har du hørt om det? Mensen. Ja. Ikke det. Før det er det noe som heter PMS. Ikke hørt om. Ikke hørt om. Premenstruell betyr det, Egil. Det betyr at da kan jentene virke litt irritable og sure, men de er det egentlig ikke. Det er bare hormonene som er i ubalanse. Så hun er ikke sur da, ja, egentlig? Og da er det ikke lov å være sur tilbake igjen. Så det er hverdag da? Det er hverdagen, Egil. Oh. Da skal du være ekstra hyggelig og omtenksom hvis du det er sånn. Du kan alt, du har en løsning på alt. Ja, sett i gang, Egil. Barbe? Hyggelig. Jeg visste ikke at du hadde sånn der AMS og mensen og greier og sånn da, ja. Ja. Er det ikke rart du er gretten da? Det hadde jeg vært også hvis jeg hadde hatt de sure hormonene dine nå. Ja. Vi prøver igjen, Egil. Ja. Ja. Hiver den her med en gang, ja. Er det noe mer som skal kaste seg? Bra, Egil. Blad, kanskje? Bra, Egil. Du, Egil. Ja? Kvinnelig popstjerne på 5 bokstaver. Madonna. Nei. Ja, men det er det ikke plass til, da. Jo, hvis du skriver smått. Bra, Egil. Hverdagen. Vet du hva? Jeg er kjempeglad i det. Vet du hva jeg synes? At uansett om vi har det kjedelig eller gøy, så har vi det gøy. Bra, Egil. Bra. Jeg kunne godt tenke meg å bli sammen med deg til jeg er 70-80-100 år. Jo. Tror jeg ikke. Jo, vet du hva? Jeg har lyst til å bli sånn pensjonist sammen med deg. Bare voldsomt da, Egil. Har du tenkt på hva du sier nå? Ja. Jeg vil bli pensjonist sammen med Barbara. Dette er store ord, altså. Du tenkte deg å bli gammel sammen med Barbara? Veldig gammel. Da var det oss to igjen da, Barbara! Ja, det er jo det, som er oftest da. Nå gleder jeg meg til middag!
Middag? Ja. Ja, men venner, vi har jo akkurat spist. Jeg surrer, ja. Egil, kom tilbake igjen her. Jeg har alltid surret, ja. Ja. Barbara, jeg ser for meg livet vårt som en sti med røde roser, ja. Vil du ta min hånd? Hold i den. Hva er du prøver å si, Egil? Jeg vil gifte meg med henne. Hva for noe? Jeg vil gifte meg med Barbara, den er kvinnen i mitt liv. Det er litt tidlig. Jeg sier det nå. Egil, det er litt tidlig. Det er et par ting du ikke har lært enda. Hva da? Det tar vi senere. Greit.